Så nå er vi i en by som heter Nongui, som er ca. 3 timer fra Padje. Og vi har kjørt på scooter her i går. Med vår flotte hjelm. Som ikke kan spinnes. Men jeg skal først klippe briller, og så er det bare... Da ude! Ja, ja! It's too hot. Keep the door open. Okay. Okay. Look. Oh, it's a beach. Are you ready? Yeah. Where the bananas at? Where the bananas at? Matching. Det fremhører dine øjne, Lykke. Are you ready to do this? I'm so ready. I was born ready. Og nå skal vi videre til neste sted. Vi skal til en sånn skilpadde-sanctuary-ting. Og nå er vi ready. Vi har snacks. Yay. Og vi har pakket taskene våre. We are... ready to go. Det er verdens største taske. We are ready to hit the road. Ikke den der... Hit the road, Jack. And don't come back no more, no more, no more, no more. Vi har kjørt et par kilometer fra der vi var, og nå er vi i en by som heter Kenwa, og på et hostel. Hostel. Resort, man. Resort. Vi er på et resort, men vi er inne i et dorm. Ja, vi er på et resort, men det er liksom sånn hostel-dorm her. Så her skal vi være på sånn party, og det blir show! Velkommen til det resort, det veldig fancy lokale Musungu. Musungu resort. Kao er litt bitter over at vi bor på en fancy resort. Altså, jeg kunne bare godt tænke mig at bo lokal lærhylde med, hvor man skal skide på gulvet og spise nogle ting lavet på et bål og sådan. Det er jo autentisk experience, you know. Det er true, det her er lidt Musungu place, men skidt pyt. Yo, wet boobs. Miss Wet T-shirt contest. Det er godt, mine så... Hvad? Nej. Shit, det er en chok, jeg fik. We need to bring it back to the ocean. Hun er gruppen af din funder videoen, smål, de var crazy. Så der er pose. No. Godmorgen, Linnea! Godmorgen! Fucking irlænder, der bare var stiv eller et eller andet, og hun bare ikke... Men jeg er Jerry Mark. Kan ikke du fortælle, hvad der skete nu på frokost? Jo. Har du på frokost i morgenmat? Åh,
Morgenmad, ja. Morgenmad slash frokost. Vi har bare fået vide, at vi skulle gå ned på stranden til restauranten, så bliver være meget hård. Og så går vi i gang med at tage den her store tallerken, den er mega lækker. Så spørger Kira efter noget æg, og så er de bare sådan, du har gul arme på det, så det ikke får lov til at spise her. Men så fik vi alligevel lov til at få æg og morgenmad. Det er utrolig god morgenmad. Ej, hvad er det? Det er jackfruit, er det der. Må jeg også smage? Ej, det smager godt. Faktisk. De lager sådan fake pulled pork af dette. Så er vi klar til scootertur. Vi snakker godt til nogen, der har en sådan en der. Ja, ja, ikke godt. Men jeg tror, I skulle... I kigger her manden og skulle finde... Skulle finde Chris. Okay. Hej. Nå ser jeg utrolig nydelig ut, men nå har vi sett på vårt første problem. Og den ene skuteren gikk tom for luft på det ene hjulet. Så nå har vi kjørt en bensinstasjon. Som sånn 5 minutter bortover der de er, og når det går de bortover, så... Det gøy. Så, akkurat nå så det litt sånn halv dårlig her. Men det kommer til å bli godt. Nå er vi i en lille landsby, og vi venter til cirka 1,5 timer på å få hjulet fikset på en politistasjon. Så det var utrolig hyggelig. Politiet var så hyggelig, og vi sang sammen og spiste sjokolade og bare hadde det. Jeg fikk sagt politiet med sjokolade og slikkepinn, fordi jeg så kunne vi komme videre. Ja. Ej, jeg ser godt ud med alt det her på. Ja. Du ser så baby ut. Ok, er vi klar til å kjøre videre? Ja. Tror den det ler? Ok. Ja, yeah, nå er vi on the road igjen, og det er gutt. Velkommen til mitt flotte webcam. Så nå har jeg sett en av sånn utfluktene vi har vært på i helgene her. Men nemlig helgene fri, som er muligheten til å gjøre hva vi vil. Så for noen uker siden så var jeg på skuddertur med noen av mine gode venner. Og det var en lille video av det. Så jeg håper dere likte den videoen, og så ses vi i min neste video. Ha det!